上的。Ja, fortell. Nå er vi på båten utpå. Vi har kjørt overalt. Alt er på stell nå, du vet. Så nå kommer vi her. En liten lunsj tar vi her nå, en times tid. Så kommer Lars og Rolfi, skal mappe motor og programmere litt. Så kjører vi en tur ut på og ser at alt virker. Og gjør klart til kvelden med vask og steller på. Så nå er det egentlig bare en sånn ventedag og se at alt virker. Det er det viktigste av alt. Ser det lovende ut så langt? Veldig bra så langt. Vi er veldig optimistiske. Og, ja. Så er det egentlig bare opp til oss selv. Og, ja, det skal vi være. Flott. Det blir fin helst.